Fiskfestivalen i Valdres, eller Fagernes. Det er jo en fantastisk, eller sånn veldig vidende kjent matfestival. Men maten i distriktet Valdres forberedes på ymse vis. Rundt om på ulike restauranter her rundt omkring. Akkurat i dag så skal vi oppleve hvordan den virkelig flotte rakfisken finner veien på altså disse bordene da, på Valdres Høyfiskehotell. Og vi skal overvære selve prosessen om hvor man står ansvarlig for grytene her med kokk amok, ja. Alene. Og vi vil være vitne til hvordan den perfekte maten fra din hånd finner veien til våre ganer da. Du serverer veldig god drikke, har vi opplevd. Takk for det. Ja, vi må prøve på det beste. Vi har mye rart her. Ja, nettopp. Og så har du en del Valdres spesialiteter også, som... Høyfjellsbekken er fjellbekk. Det er jo en fjellbekk med litt ekstra høyfjellsvibber i. Så den er absolutt verdt å prøve, vet du, fjells. Vi må da prøve denne høyfjellsbekken. Ikke nå, litt senere, når vi er ferdige med denne reportasjen. Ja, ja, ja. Ikke sant? Alkoholfri reportasje. Ja, nei, vi må jo faktisk avstå akkurat nå. Ja. Men vi tror deg på ordet, for at jeg har jo faktisk også prøvd noe en gang. Mm. Men ikke på så flott hotell som dette. Hvor lenge har du jobbet her og bodd her? Jeg har vært her noen måneder egentlig bare, også litt av og på. Så ja, bare hjelpet det når det var en behov iblant. Og den type høyfjellshoteller i Norge, de popper jo opp på de mest populære, på en måte, sportssteder og, ikke sant, og skisportens vugge nærmest, ikke så langt unna her. Men det er jo slik at det kommer jo flere og flere faktisk utenlandske turister som oppdager den vanvittige kulturarven, ikke bare i Norge, men spesielt i Valdres. Ja, også her oppe har vi jo også et stort hyttefelt, så vi driver og selger hytter da. Og da er det veldig mye tyskere, nederlendere, dansker, men også nordmenn da, som viser interesse for hyttetomtene. Så vi prøver med hytteutbygging her, og i fremtiden sånn campingplassmuligheter, og prøver å kjøre i gang skikkelig greier opp her da. Så folk liv til fjells. Og det blir jo mer og mer populært igjen da. Men jeg blir nok fjols til fjells i dag da, for at jeg er jo allerede så himmelfaren over alt jeg opplever her da, på Høyfjellet i Valdres, at vi må bare ta tur til Seters og til Valdres og alt mulig. Ikke minst det blir fjols til fjells senere i kveld når du får smake litt på baren her, da... Da kommer vi tilbake her. Nå skal vi se hva dere lager på kjøkkenet, for det er også en nydelig måltid som veldig har varslet. Veldig god mat vi har. Det er en fantastisk dyktig kokk vi har. Det er det. Hva heter han da? Geir Hartmann. Han har vært overalt i Norge og jobbet. Han er en fantastisk dyktig kokk. Og Kaivan også, som driver hotellet. Veldig gode kokker begge to. Så Geir har jo vært ikke bare overalt i Norge, men også overalt i verden, ikke sant? Så han er skikkelig sjef. Stemmer det. Og hva heter du? Jeg heter Eivind. Og Eivind har servert oss også utrolig gode, eller kommer til å servere utrolig gode drinker herfra. Litt senere på kvelden, men da filmer vi ikke. Når du sier det sånn, skal jeg gjøre det ekstra gode. Ok, men du er jo også en som da i hvert fall er veldig begeistret for Valdres, men du får ikke lov å jobbe i baren. Nei, det er jeg jo ikke, men jeg liker å jobbe som servitør i hvert fall. Det er det jeg gjør. Riktig. Og hvor lenge har du jobbet her? Over et år nå. Over et år nå, fra i fjor. Mm. Hva synes jeg er det beste ved jobben på Høyfjellshotell da? Det er jula. Du gleder deg til jula? Da. Ja, allerede. Jeg kommer til å være hele jula. Og det kommer til å være ganske mange her. Og det kommer til å være ganske bra her også. Mm. Ja, og det er jo julebordet som er det mest populære, eller andre juleaktiviteter. Ikke minst har jeg hørt. Dette stedet her er veldig berømt for norske folkeeventyr, Asbjørnsen og Moe. Og i mange andre sånne legender da. Hva liker du best ved Norge da, akkurat her? Det som er veldig bra her, er at det kommer folk fra overalt i Norge. Mm. Og de kommer hit, får seg litt mat, tar seg en øl. Mm. Og folk blir kjent her. Folk blir kjent med hverandre, for det er ikke noen som kan distrahere deg fra noe annet. Mm. Så det er, det er veldig god atmosfære her, ikke minst sent på kvelden. Det har vi sett i går. Kanskje vi får komme innom da, litt senere. Da ses vi etterpå, så vi er her hele natten, ja.
Ok, da ses vi litt senere. Da går vi på kjøkkenet, for nå er vi invitert bak de lukkede dører. Og det er jo sånn at Geir Hartmann skal vise oss hvordan han tilbereder stjernemåltidet i dag. Og det skal etter sigende være noe som er faktisk veldig sjeldent da. Det er jo noe som er et resultat av jaktsesongen. Og vi gleder oss til fortsettelsen. Kom og se. Da banker vi på. Vi er faktisk invitert til å overvære det aller helligste. For at dere forbereder maten her da. For våre ja, sambygninger eller gjester. Hva får vi i dag til middag? Vi har hjortefilet. Vi har hjortefilet, og så vi har trollkrem med dessert også. Trollkrem altså, ja. Det er helt trolldom altså for meg. Rakfisk for forrett. Ja, og det har vi nettopp smakt. Rakfisken var jo helt fortreffelig. Men hjortefilet, er det noe som også kommer fra distriktet? Det kommer fra Valdres, ja. Ja, de... det er skutt. Har du skutt den? Ikke jeg. Ikke jeg, men min venn og din venn. De jakter. Men vi har også hørt om at Geir, og da nærmer vi oss selveste helligdommen da. Nesten. Innerste gamatte. Ja. Hvis du stepper på strømmen nå, så får du, da får du helligdommen rett oppi. Ja. Ikke sant? Men jeg skal være forsiktig med strømmen, men jeg må si at jeg er helt himmelfallen når det gjelder denne maten som lages her på Hotel Adai. Geir Hartmann. Jo, men det er bare sånn det skal være av det. For du har lovet oss å vise hvordan middagen i dag blir til. Ja, det er ikke hemmelighet. Ja. Vi lager bare god mat. Her har du en kokk, og her har du kokkamokk. Kokk og kokkamokk. Da må det bli bra, da. Så det er lokale råvarer, og ikke minst denne hjorten da, som er skutt her også nesten. Vi lager alt fra området her. Så måltidet starter med tur til skogen. Det er kortreismat. Kortreismat med børsa, og så jaktsesongen. Og så fiskestanga. Men Guy, du har også fortalt meg at du går jo av og til i skogen og sanker hva? Bark, for å lage barkebrød, sopp, krekling for å grave kjøtt, det meste. Og mose. Og den mosen. Her er mose, vi skal se på mosen. Se her, unnskyld. Og, se, mosen, den er jo sanket egenhendig av Geir. Og den er jo renset i eddik, som du fortalte meg. Og så, hva gjør du etterpå med den da? Fritere. Så det er skikkelig snakk, altså. Naturens gull. Og det er jo det som dyrene lever på, så overlever vinteren. Jo, og alle sammen i norsk militær levde på det her før de angrep tungvannsfabrikken. Og vi har nettopp vært i Rjukan. Men du, se her, vi får prøve denne, altså det er kortreiste maten, men det er jo også så utrolig naturprodukt da, som man kan leve på, har du fortalt meg, i mange måneder. Her flamber. Og det er jo helt fantastisk. Det er ikke bare smaksløkene og smaksansen, men det er lukket. Her har du kaldfrittert mose. Kaldfrittert også. Det lukter så bra. Ja, jeg skal ta. Det er snakk. Jeg vet. Det er snakk. Jeg har laget den selv. Du har laget den selv. Men her er det også sånn. Og han er på å lage sånn alle mulige rare ting her nå. Utrolig. Dette er jo skikkelig kokkekunst. Ja, han er flink, vet du. Og dere lager jo skikkelig karbonader og sånt i dag. Vi lager alt fra bunnen, vi lager ingenting av pulver. Nei.
Nei. Men vet du hva, det er ikke bare det at det lukter himmelsk, det smaker sikkert himmelsk, men det er utrolig fint å se på. Ja, ja, det er dere om det som liker å se på TV. Men vi er jævlig flinke kokker. Ja, jeg må si at norske kokker er jo i verdensklasse, det er du enig i. Vinner landslaget. Det vet jeg alt om. Ja, og Geir har jo vært selv med på landslaget flere ganger. Ja, kokkelandslaget. Et par ganger. Et par ganger, og det er sånn at norske kokker i dag er jo kanskje de som slår til og med franske kokker, altså gourmetkokker. Til og med, vi har jo faen meg banket Frankrike, så vi har jo vunnet mer i BKV enn hva franske kokkene har gjort. Mm. Så det er virkelig sånn yrkesstolthet, og jeg heier på Norge, jeg må si det. For at jeg heier på Polen, men det er for at jeg har så jævlig polske kokker på kjøkkenet mitt. Så jeg måtte snakke engelsk hele tiden. Ja, riktig. Og det som er det beste er jo norske naturen og råvarene fra dypeste skoger og kanskje fjord og fjell. Det er like fint i Polen. Ja, det er dere har like fin natur som oss. Så du må ikke undergrave deg selv nå. Nei, absolutt ikke. Og det var faktisk Polen som hjalp Norge under krigen. Ja, det har du sagt nå, men det har vi visst. Det har jeg visst fra min bestemor, for de sendte jo forsyninger. Det har jeg visst fra min bestefar. Og jeg fra min bestemor, er ikke det rart? Ja. Men da fortsetter vi vårt gode samarbeid da. Videre. Ja, så flott da. Men kanskje vi kan få begynne å lage litt mat nå, i stedet for filminga. Ja, da går vi til grytene, så vi får spist nå. Tusen takk. Ja, tusen takk. Stor respekt. Tusen takk. Kappum, makmakapp. Ja, tusen takk, vi venter. Ha det. Hei. Jeg går den veien. Så, nå er jeg ferdig på kjøkkenet. Jeg er selv politisk flyktning, og det ble brakt på banen også, at det er jo også Polen som har hjulpet Norge i sin tid før krigen, da. Når Norge ikke hadde så bra. Men i dag er det slik at nå må vi bare se en ting til. Det er jo veldig hemmelig. Men vi får være med på hemmeligheten. Hvordan lager man rakfisk? Og det er jo Stekt og malt på poteter. Med mel og poteter. Og da bruker jeg en sour cream. Og den fra Valdres også? Nei, den er fra Røros. Røros? Det er ikke så langt unna. Det er norsk natur. Du vil lage rømme av mjølka fra kyren, som er surne. Så ser du her. Det blir som en naturell yoghurt. Det er Røros-rømme altså. Saffen. Og så har jeg egg som er raspet på den her. Så vi strør litt over her. Nam nam. Åh, det lukter så himmelsk også. Og litt crispy salat. Litt rød løk. Og litt rødbetter. Jep. Så har vi litt pøsen. Ja. Det er mye grønt, altså. Og så må vi ha en fisk. Få se på den fisken. Det er rakfisk, altså. Det er sementert fisk. Det er da en fisk som er litt rotten, for den er sementert. Så den har ligget flere måneder. Hvor mange måneder da? Oi, den har ligget 4-6 måneder. På du kan lukte. Det lukter som en rumpe. Den lukter ikke godt. Men det gjør ikke franske oste heller, men de er helt perfekte. Ikke sant? Ja. Det lukter fælt, ja. Jo mer den lukter, jo bedre er den da. Er det sant? Ok, bare smak da. Ja, ja. Opp til deg. Ja, fy faen. Ja, så må du gå i oss og smake.
Jeg er målløs. Målløs. Liker du rakis selv, da? Ikke noe spesielt. Jeg er mer glad i røyka laks. Ja, røyka. Så det er jo noen som er alltid, på en måte, der opinionen har delt, da. For det er noen går for rakfisk, andre for røykfisk. Og noen andre. Og også, vi har fjellåret fra den vannet. Vi gjør det som selv med gæren hver gang vi får 20-22 ganger. Så har vi spart noen nå, så vi serverer i dag. Hvis noen vil ikke gjort, vi skal servere fjellåret. Den er også helt kjempegod året. Ja, helt utrolig. Vi får både fjellåret og fjellbøk i dag. Det blir jo virkelig en utrolig sjelden matorge i Valdres, nærmest, og hjort. Hvem har smakt dette her da, før? Det må komme til Valdres. Men man må komme til Valdres for å få det servert på den måten, altså, og så perfekt tilberedt da. Så dette er jo din signaturrett. Ja, nei, det er mange andre. Men du serverer også med noen kvister og sånt, da? Du, vi må ha aromaen fra skogen. Vi må ha alt som, så vi får duften, så vi får det naturale. Det er det vi lever for når vi er på kjøkken. Og du... Det er grønnsakssuppe også, fra lokale grønnsaker, som produseres her også, ikke sant? Det er jo mye... Ja, hva slags grønnsaker? Det er løk og litt paprika, champignon og gulerut, som bare vanlige grønnsaker, ferske grønnsaker, vi bare bruker det. Og her går jeg tilbake til Geir sin rett, for her er det også sånn kvast, da. Det er jo... Eine. Eine, ja. Så den er jo veldig god til å røke på. Ja, men det er der du må kjenne aromaen fra fisken. Så ja, og som vi sier i Polen, fisken liker å svømme. Vi liker å ha en... Hallo! Fisken liker å svømme. Vi må ha en liten sherry for å få kryddersmaken til fisken. Men jeg har... Nå servitører som er alt for rask på labben, og de springer ut for fort, og da blir kaos på kjøkkenet. Ja, riktig. Men vi har jo i hvert fall smakt den litt før i dag, og den var fortreffelig faktisk med denne sherryen. Er det norsk sherry? Nei, det er ikke norsk sherry, det er spansk kanskje? Sherryen er ikke norsk, nei. Men vi trenger det krydre for å trekke frem fisken. Så nå har vi gått litt sånn rundt og snakket med deg og venter i spenning på den nydelige maten i kveld da. Og den garanterer du, hva? At den er helt fortreffelig. Jeg garanterer ingenting, jeg bare lover. Han lover, og det ordet skal holdes da, den lovnaden da. Tusen takk, vi gleder oss. Vi gleder. Jeg er kokk og mokk, og jeg kommer til å lage den beste maten dere vil ha i kveld. Tusen hjertelig. Vi heier på deg. Tusen hjertelig på deg også. For deg også. Hei, ha det. Nei, det er som sagt tusen takk for at vi fikk være med her. Det er jo ikke lov en gang, altså. Det var det. Jeg synes det her er en ganske rett drikke du gir oss, for det er så ganske god tid. Så sånn, nå. Så bare drikke. Skal du ta den, ja? Ja? Da skal jeg hente glass også, kanskje? Du har nok. Nei, for vi er på jobb, vi filmer, så vi skal bare ha vann. Vi skal ha fjellvann. Ja, kjempevann. 207. Så vet du, nå har du tre glass. Så kommer det sikkert mat her også.
Å, se her, dette et kunstverk. Gaivan, du, kan jeg spørre deg om, hva er dette? Det er hjortefilet. Som du har laget? Ja. Og potet, det er alt er fersk, alt er hjemlaget. Det ser helt fantastisk ut. Tusen takk. Da får vi fantastisk filet, hjortefilet, av lokale råvarer og trollkrem etterpå.